Hva er det som er du er så sint på ute på banen her nå? Nei, fordi at vi skal helst nå et fly, for vi skal nemlig til Sverige om tirsdagen. Og da kan de stå og veive til supportergjengen, hva det er for noe. Hei, og velkommen tilbake til RBK Fan TV. Det er på tide å preview kampen mellom Rosenborg og Viking. Med meg så har jeg Erlig RBK. Hallo, tusen takk for at du har meg på kanalen igjen. Forrige gang var vel Super League-videoen, om jeg ikke tar helt feil. Jeg tror det stemmer, og tusen takk for at du blir med. Det settes pris på. Ja, tusen takk, tusen takk. Har lyst til å starte med å prate om Vålerenga-kampen. Kampen endte 1-1. Synes du det var et greit resultat? Altså, var det rettferdig at det endte 1-1, eller tenkte du kanskje at vi burde ha vunnet kampen her? Ja, jeg snakket litt om det på Twitter. Jeg tror jeg tweetet rett etter kampen sånn 1-1 på utility, vi tar vel det. Og ja, som jeg sa i Eliteserien Prediction-videoen min, youtube.com/erligrbk, jeg predikta Vålerenga til å komme på andre plass, rett bak oss, Rosenborg. Så da er jeg ganske fornøyd med 1-1 på portet der. Et poeng. Jeg tenker også det. Vålerenga supporterne og Vålerenga selv så jeg jo skrev ofte at liksom bare sånn, vi var det beste laget, vi burde ha vunnet kampen og alt sånn her. Ja. Til tider så synes jeg Vålerenga var et bedre lag enn Rosenborg i kampen der. Men jeg synes ikke det var sånn at når jeg ser tilbake på kampen nå, så tenker jeg ikke at den kampen skulle ha Vålerenga vunnet, for den var så mye bedre enn oss. Det synes jeg ikke. Så 1-1, helt ok. Vi skapte sjanser, dem skapte sjanser. Hansen synes jeg var helt enorm i kampen der. Og når jeg begynner å prate om spillere nå, hvem tenker du var banens beste? Ja, banens beste, det kan jeg si at det er en forsvarer med en gang. Men for å se nøyaktig hvem det er, så fær inn på LRBK YouTube-kanalen og se spillerbørsen min, der sier jeg hvem min banens beste er. Og link, det er selvfølgelig nedi i beskrivelsen, så kan du fære til RDRBK sin nye kanal og abonner der. Det anbefaler jeg. Jeg kan jo si min banens beste da. Ja. Jeg har tenkt litt på det, og jeg synes det er flere kandidater. Jeg synes Hansen var god, jeg synes Zakariasen var veldig god, skåret jo målet. Jeg synes både Adam Andersson og Reitan var utrolig god i kampen her, og en contender. Men det er sikkert ikke så mange som velger denne spilleren her, men min banens beste var faktisk Hoff, vil jeg si. Ja. Og kanskje det er, altså jeg velger Hoff som en liten unnskyldning til Hoff, rett og slett. Fordi at når Hoff signerte, så var jeg veldig sånn, hva skal vi med spilleren her, hvor signerer vi en spiller fra Odd, vi har jo så mange gode spillere i Kjellbred og Henriksen, vi har jo masse spillere. Hva søren skal vi med Hoff? Og så viste det jo seg at Hoff er faktisk en utrolig god signering, kanskje årets beste signering til og med. Så jeg synes Hoff har vært veldig god, jeg synes han var veldig god i kampen her. Fikk assist til Zakariasen sitt mål, Hoff til Doff, den synes jeg var litt artig. Ja. Og ja, min banens beste, rett og slett Hoff. Ja, jeg skal ikke si meg uenig på den der. Det var veldig fint innlegg fra Hoff til 1-1-målet. Hva skjedde i bakgrunnen? Det var en cola-boks som velta. Det jeg synes var veldig bra i denne Vålerenga-kampen her, er uten tvil backene våre. Ja. I Andersson og Reitan. Jeg synes det jeg likte veldig godt av at de var veldig offensiv. Det er tydelig at de har fått beskjed fra Åge Hareide, vær offensiv, vær med i angrep. For jeg synes noen gang så Andersson mer ut som en venstre ving enn venstre back. Jeg synes begge to hadde en utrolig god kamp. Og Augustinsson, han er litt i trøbbel når han kommer tilbake fra skade. Synes du Augustinsson bør gå rett inn i laget her når han kommer tilbake? For jeg mener i hvert fall at uten tvil så er Augustinsson den beste backen på papiret. Men hvordan form er han i når han kommer tilbake nå? Ja, jeg husker at Åge Hareide snakket om akkurat det der at ingen spillere skal liksom komme tilbake fra skade og ha et klippekort rett inn i laget. Men jeg er litt usikker der. Vi får se om Adam Andersson fortsetter med det han gjør. Og hvis han fortsetter så skal det være vanskelig for
Augustinsson kommer tillbaka, då blir det nog ett par bänkekamper för han kommer sig in igen. Mm, men vem syns du Wes Augustinsson går rätt in i laget? Vem ska han in för? För vi vet ju att Adam Andersson, han kan både spela vänsterback och högerback. Så går Augustinsson in för Reitan och så flyttas Andersson över till högerback, eller går han rätt in för Andersson och så behåller du Reitan på högerback? Ja, det är ett gott spörsmål. Det är både Adam Andersson och Erlendar Reitan är ju högerfot. Så jag syns det ska vara lite sån det kan vara lite konkurrens mellan dem då på något sätt, sån kanske ja, när var kamp eller hvis en spelar dåligt så kommer den andra in, hvis en spelar bra så fortsätter han och så vidare. Sån det är svårt att se att det bara en kamp, men akkurat nu så syns jag kanske att Reitan hade startat. Ja. Sund konkurrens rätt och slett mellan Andersson och Reitan. Ja, absolut. Jag tänker att som jag sa i stad så Augustinsson, han tänker är starkast på pappret, så till slut så tror jag nog han ska spelas in i det laget och vara vänsterback och så får Andersson och Reitan krig om den högerbacken. Men självklart Augustinsson måste börja och slappa av. För det är ingen som har säkra starterplats kvar kamp. Så Andersson kan absolut gå in på den vänstra backen för Augustinsson, hvis han plötsligt spelar så bra i någon kamp. Men det nu vet jag inte hur den fot Augustinsson är. Men jag vill ju gärna ha en vänster fot på vänster back, sån tänker jag för dig. Ja. För det blir lite bättre att slå in inlägg och sånt. Men akkurat nu så är det Andersson och Reitan som spelar, Augustinsson skada, så det blir spännande att se om det är en av Andersson och Reitan som blir droppad när Augustinsson kommer tillbaka från skada. Ja, det med inlägg, det är ju väldigt intressant, för det är ju Hoff och Vecchia som är ute på där. Hoff hade ju ett väldigt fint inlägg nu mot Vårdrenga till 1-1. Men att ha en vänsterfot ut på där är också väldigt viktigt. Det är ju två högerfotar som är ute på där akkurat nu. Mm. Och det är ju du snackar om Hoff inlägget. Det är faktiskt Andersson som har assisten till assisten, hvis det är mening. Ja. Det är han som center tillbaka till Hoff, Hoff som lägger in till Doff. Och så skårde Off. Så ett otroligt bra mål. Och så var det ju väldigt... Vi är nöjda att snacka lite om det också. Det är Hovland-målet. Ja. Eller Vålerenga sitt mål. Självmålet. Det var bara patetiskt. Alltså det var bara tejt att se på. Jag skjønner inte vad... Alltså jag tror Hovland prövde att hedde den så pass högt upp bak att den stod fär över mål bakan. Men alltså det har du ingen garanti för. Jag syns det bara så tejt ut rätt och slett. Ja, det var... Det var klönat, syns jag, rett og slett. Jeg snakket om det i spillerbørsen min også. Det, jeg kan si det sånn at jeg gikk hardt ut mot Hovland. Det var ikke eneste tabben han gjorde i løpet av kampen, men det var helt klart den største som var gjort generelt i kampen. Jeg vil ikke si at Vålerenga var forsvart bra på våres mål heller, men Hovland på deres mål, det var helt forferdelig. Men om du fikk med deg at det var noen som snakket om at det kanskje kunne være et frispark? För det är en Vålerenga-spelare som har armarna lite runt Hovland där när han hoppar upp. Men jag såg det på repris och jag syns för att säga det sånt då hade det varit Vålerenga som hade skårt självmål och han hade dömt frispark där så hade det blivit väldigt sur. Jag syns det var enkelt och jag syns inte det var någon frispark. Jag vet inte om du såg situationen. Nej, jag har inte sett situationen. Hvis det var frispark så ska det nog gå lite lättare mot han, men ja, sånt som jag såg det så var det inte särskilt det frispark, det var klönat av han rätt och slett. Och då kan jag ju spöra dig om din mening om domaren i kampen här, för han var efter min mening helt förfärdlig, eländig dömning, och jag så flera gånger Åge Hareide var borte på sidlinjen där och alltså han käfta så på den fjärde domaren. Han fick aldrig fred den fjärde domaren. Ja, det domaren var, jag syns inte han var någon god. Det jag ser här att vi hade 4 gula kort om jag inte tar fel. Och Vålerenga hade inte ett ens ett. Och på statistiken så ser jag här att ja, vi hade flera, vi fällt dem flera gånger än de fällt oss. De fällt oss 14 gånger, vi fällt dem 19. Det är inte 4 gånger så mycket skillnad där. För att se sånt. Det
Jeg synes de skulle ha hatt et par gule dem også. Vi må prate litt om Viking også, det er jo det denne videoen her handler om, preview til Viking-kampen. Viking, så klart de har spilt en kamp, de vant 3-1 mot Brann, og vi pratet jo litt om det før vi begynte å spille inn her, og det er hvor mye skal vi ta ifra denne kampen her, for de spiller mot et veldig dårlig Brann-lag. Ja, de var jo gode, men jeg vil spesielt si at Berisha, Cabran og Joe Bell var gode, men det var jo dårlig forsvar på ja, de fleste, om ikke alle målene. Det var, ikke, det var få forsvarere som fulgte, det var lite fra Brann rett og slett. De hadde lite å si når de skulle forsvare, og da var det lett for Viking å bare spasere gjennom og score. Ja, jeg synes det var helt elendig Brannforsvar, de henger jo ikke med i det hele tatt. Men selvfølgelig, vi skal skryte litt av Viking også, for jeg synes de så gode ut. Jeg synes Joe Bell, han tror jeg er litt undervurdert faktisk, for han er veldig god. Du har Fritt Jonsson, han synes jeg er veldig god. Du har Berisha, du har Cabran, det er flere gode spillere i det Vikinglaget, og jeg tror at kampen på Lerkendal kommer til å bli en fantastisk kamp, faktisk. Dette er Vikings første store test, for Brann, det er et sandkorn i forhold til Rosenborg denne sesongen her, mener jeg for deg. Ok, mot Vålerenga så vi at vi datt litt dypt av og til. Altså, det jeg tenkte før en av Viking-kampen her, det jeg har mest lyst til å se, det er ikke noen spillere eller noe sånt her, det er bare at jeg har lyst til å se et mye mer offensivt Rosenborg. Kom oss fram, skap sjanser, bombardere dem, kom rundt på siden, slå inn innlegg, jeg har lyst til å se mye mer av det, jeg har lyst til å se et mye tøffere Rosenborg, for i Oslo mot Vålerenga så synes jeg vi ble veldig dyp, vi ble kanskje litt småfeg, vi tørte ikke helt å gå mot dem, for vi var redde for å få kontringen mot oss nær. Men nå mot Viking så har jeg lyst til å se et mye mer offensivt Rosenborg, jeg har lyst til å se et Rosenborg som tar mye mer sjanser, og jeg har lyst til å se et Rosenborg som skår mye mer mål. Ja. Ja, jeg så en på Twitter som snakket om det her faktisk, han kranglet litt med en Vålerenga-supporter som sa at ja, Rosenborg var defensiv, det var dårlig fotball, dere lag bak, og så kom han Rosenborg-supporteren tilbake og sa det går greit, vi lag bak på utility, men bare vent til Lerkendal mot Viking, da skal det bli fest fotball. Og det var jeg helt enig i, det er på Lerkendal det skal spilles fest fotball, det er der vi skal skape sjanser, spille offensivt og være det beste laget. Og ja, det er ingen som skal spille bedre enn Rosenborg på Lerkendal. Da er det noe som går gærlig, rett og slett. Jep, da blir det sånn Horneland-sesong, rett og slett. Mm. En ny sånn, og det vil vi absolutt ikke. Jeg tenker at litt sånn defensivt spill, det går helt fint på bortebane. Du slipper unna med det. Men på Lerkendal så slipper du ikke unna med det. Der skal du være det beste laget, der skal du være offensiv. Hvis ikke, så kommer vi Rosenborg-fansen som er på stadion til å pipe vårt eget lag av banen, rett og slett. Mm. Fordi at vi må se et offensivt Rosenborg på Lerkendal. Ja, absolutt. Så, da har jeg lyst til å spørre deg et siste spørsmål i videoen her, og det er prediction. Hva blir stillingen mellom Rosenborg og Viking? Ja, jeg tipper en sterk 2-0-seier. Jeg forventer intet mindre enn en seier med to måls luke, i hvert fall om det blir 3-1, 4-2, hva det blir. Men forventer at vi skårer mål, og at vi har kontroll over Viking, rett og slett. De er et sterkt lag, men jeg forventer at vi har kontroll. Jep. Jeg er faktisk helt enig, jeg tenker også i to måls luke, men jeg sier 3-1. Ja. For jeg tror vi kommer til å være litt mer offensivt, vi skårer mer mål, så vi skårer 3. Også samtidig så er jo Viking så i hvert fall veldig god ut mot Brann, og de har offensive spillere, så derfor tror jeg de skår 1. Det blir litt vanskelig å holde 0. Men fortsatt, vi er også sterkt defensivt, så det kan fort bli 3-0. Men jeg går med litt safere og sier 3-1 Rosenborg. Men med det så tenker jeg at vi avslutter dette previewet her. Vi har spilt inn i over en halvtime nå. Jeg tror ikke videoen blir så lang, så prøver å få kuttet den ned.
sånn at det blir litt kortere, men jeg synes det ble et bra preview, og så blir det utrolig spennende å se om vi kan slå Viking. Dette er så klart premieren på Lerkendal for i år, og jeg gleder meg som en liten unge, rett og slett. Og så håper vi at Rosenborg tar alle tre poengene, at alle tre poengene blir værende på Lerkendal, rett og slett. Jeg må takke deg, RBK, for at du ble med på previewet. Ja, tusen takk for at jeg fikk være med. Det var fint å spille inn, likevel det tok litt lengre enn vi forventet. Ja. Og så sjekk ut beskrivelsen, for der er både Twitteren til RBK, der er YouTube-kanalen til RBK, der er min Twitter og alt sånt der, så der kan du finne alt av linker og sånn, så sjekk ut beskrivelsen. Lik videoen hvis du har likt den, og abonner på RBK Fan TV, abonner på RBK, linken nede i beskrivelsen. Og så snakkes vi etter Rosenborg Viking, rett og slett, og så håper vi at Rosenborg tar en seier mot Viking. Absolutt.